prøver med oss med neste opptak. Vi skal snakke om postponement. Og vi skal bruke et eksempel som de sannsynligvis ikke tenker på, men som jeg tror gjør at de bruker, eller er egentlig med på postponement, kanskje hver dag, alt etter hvor mye middag det er hjemme. Men her er eksempelet som vi skal bruke. Hvis du vil ha vårruller, så kan du gå i butikken og kjøpe en ferdiglaget kinesisk versjon, innpakket og klar til å ete. Eller du kan være heldig, sånn som vi har her, en av reinhandlerne våre, en dame fra Vietnam, har laget denne her på grunn av. Det betyr at de komponentene som er her, de er sannsynligvis der også. De komponentene her er laget av en person som har fullført produksjonen fullt helt, mens her så er det produsenten som har fullført produksjon. Og hvis jeg vil ha den varm, så må jeg varme den opp, og det er det eneste bidraget mitt, men sluttproduktet er da ikke ferdig før jeg har tatt den ut og varme den opp. Jeg skal kose meg med det litt senere, men da trenger ikke det å tenke på. Men da, og nå må jeg være sikker på at opptaket går. Var det lyd på? Ja. Med postponement så kan produsenten utnytte at det er ulike faktorer som er sett sammen i verdikjeden, som gjør at kunden får et sluttprodukt. Hvorfor ha en lager? Jo, det er kanskje, og da tror jeg det er sånn at hvis jeg slår på alt lys, gjør det nå, da ser det hva som er. Så la oss ta det med, hva er det vi kaller skalaføremålet? Jo, her har du noen kostnader, og her har du en mengde X. For å ha et lager, så må du gjøre investeringer, sånn at hvis du har lite på lager, så koster det mye, for selv investeringen har vært dyr. Men la oss si at kostnadene ved å lagre en X-regning er konstant den samme, så vil etter kort produksjonskostnader eller lagerholdskostnader gå mot kostnaden per stykk. For på slutten så er det sånn at det er så mange eininger på lager som dekker de faste kostnader at det blir lite. Så det betyr at har du lite på lager, så er det dyrt å lagre den. Men har du mye på lager, så koster det mye mindre. Og det er en av grunnene til å ha lager. Altså, jo flere eininger du har på lager, jo mindre koster hver eining å ha lagret. Og da er vi tilbake, for jeg tror det ser bedre lysark i når det demper lys. Den andre er at du vet at å produsere dette her gjør du gjerne i en jevn serie, så det er det du tilbyr. Men kunden trenger ikke komme i, skal vi si, på rekorda. De kommer med ujevne tidsrom og på ulike tidspunkt, slik at det er ikke balanse mellom tilbud og etterspørsel hvis du bare skal ha produksjon. Du må ha et stoppende vegs mellom produksjon og kundekjøpet, og da kaller du lager. Så det er den andre grunnen til å lage. Men det tredje er rett og slett at du vet egentlig ikke hva kunden vil ha. Du er nesten sikker på det, men du er ikke helt sikker. Og så oppstår det som vi kaller et sjokk. Og det mest kjente sjokket kan være at iPhone 6 blir en større suksess enn ventet. Altså en uventet suksess. Plutselig smeller etterspørselen til værs. Du har ikke klart å fremstille alle iPhone'en av typen 6 som du trenger. Og det betyr da at du ikke klarer å dekke opp etterspørselen. Og så er det at det er trender som oppstår, at plutselig er det noe som du tilbyr, som slår an og blir noe som alle skal ha. Og den kan du ikke vite på forhånd. Eller for å si at hvis du er på forhånd, så blir du rik. Og så er det sånn at smaken rett og slett endrer seg. Fra å være rosa solbrille med hjerteform, så skal det nå være mørke, diskret eller svarte briller. Så det er et eksempel på at smaken endrer seg. Og du setter deg plutselig inne med et lager. Og det er da du gjerne til jul tror at du har treffet smaken, og som i romjul og i januar heter salg.
rett og slett, du visste ikke hva som ble suksess, og du måtte da vente. Men det viktigste sjokket er nok være. For de fleste av de som driver butikker, så er være kanskje viktigere enn de tror. Og det enkleste er å se lokalt her. I fjor skulle du ha et ski-NM. Og skal du ha ski-NM, bør du ha snø. Men i fjor, på disse tider, når ski-NM skulle gå av stabelen, så fanns det ikke snø i Molde. Og det betyr at salget av ski, i alle fall etter NM skulle avvikles, for du kunne tenke deg at folk er optimister og trodde at det kom snø på onsdag, så når første runde var på torsdag, så skulle det bli skiren. Sånn som det var under junior-NM for en del år tilbake, der det var akkurat samme problemet. Men da kom snøen, det gjorde ikke denne gangen. Det betyr at salget av ski i februar i fjor sannsynligvis var veldig dårlig i Molde. Kjør til langt ut i mars var det lite snø, men når det nærmer seg påske så ble det mer snø, så en del av salget ble nok rett. Men snømangel og vinter fører til at ski, vinterutstyr blir dårlig salg på. Eller, og det var en del plasser jeg opplevde i Norge i fjor, det regnet hele sommeren. Og du kan si veldig mye om å ligge på en badestrand og kose seg i badetøy, men det er mindre som gjør det når det regner enn når det er sol og varmt. Eller hvis du har lette sommerklær, så er ikke det da du vil foretrekke å gå ut i når det høljeregner rundt deg hele tiden. Og det du kan si er at hvis det høljeregner i Bergen, så må du ha støvler. Og støvler høyres vanligvis ikke med til sommergarderoben på butikker hvis du skal for å kjøpe. Men Norge har hatt ved flere anledninger sjansen til å delvis være med og påvirke utviklingen av det som skulle bli telefonbruk. Da skal vi ta to eksempler. I USA så drev de og lagde telefoner for salg, og investorer var på jakt etter nye markeder og fant ut at de skulle dra til Norge. Av en eller annen grunn, ville jeg si som ikke er fra Drammen, så endret de i Drammen. I Drammen var det investorer som hadde penger og kunne investere, så de hadde en presentasjon for disse investorene, og etter presentasjon så drev Drammens investorer følgende konklusjon. Det der ser ut til å være et verktøy, leketøy, for folk som har tid til overs og ikke har annet å ta seg til, for eksempel husmødre som er hjemmeværende og har en periode når de ikke har noe å følge dagen med. Bare da forteller jeg litt om hva investorer som da var menn i Drammen hadde en slags forestilling om dame hva de gjorde hjemme, men det skal ikke vi bruke tid på. Poenget var at de sa dette er et leketøy for husmødre, underforstått, det er ikke noe stort marknad, en stor marknad for det. Tok de feil? Ja, de tok skamle feil. Og det er sannsynligvis kanskje den investeringen Drammens investorer vil ha tjent mest på og lengst på. For hvis det snur ikke rundt, så ser du at folk ikke slutter å bruke telefon enda. Selv om den telefonen som de fikk tilbake i Drammen, ikke helt lik den nyeste iPhone de har liggende framfor deg. Blant annet så var det vanskelig å sende meldinger på telefon i 1890-året. Men det kan ikke det vite, men hvis det har noen i familien som har gamle bilder fra 1890-tallet, jeg tror det fanns noen få, så vil du se at de var lite velegnet til det. Og det var på 1990-tallet, 100 år senere. Der dukket det opp et finsk selskap som lagde, tror de lagde gummistøvler, nesten sikker på at de lagde et bildekk. Så plutselig bestemte seg for at de ikke skulle lage så mye bildekk og gummistøvler, men de skulle lage mobiltelefoner. Og en eller annen, jeg tror det var en ingeniør, ikke sikkert det kunne være en informatiker også, som sette seg ned og så tenkte, hvordan klarer jeg å sende bokstaver på en mobiltelefon? Hva må jeg gjøre for å gjøre det? Jo, da fikk han til, og da kaller jeg for en SMS, som betyr rett og slett en message eller en beskjed, som blir sendt med et system med en mobiltelefon. Det er altså du bruker tasten som du vanligvis ringer et nummer med, og det er tall, til å skrive bokstaver med. Så du måtte lage et system som gjorde at tasten for å taste et nummer også kunne brukes for å skrive bokstaver. Ble det en suksess? Ja. Men det var det som sa den gangen også, altså 100 år etter,
til Drammenseren, gjentok påstandene. Det der er nok en verktøy for folk som har lite å gjøre på, så trenger å følge tiden sin med den type aktivitet. Det blir ikke mange, men det er sikkert noe som vil gjøre. Og de tok skamlig feil. For tre år siden det var verst, var det så mange som sendte SMS på nyttårsaften at systemet brøt sammen. Så de som prøvde å sende et godt nyttårshelsing rundt midnatt, var i verste fall mulig å få den beskjeden 28 timer senere. Og det er jo folk som da allerede er ute og har masse å gjøre, så gjør dette i tillegg. Så de undervurderte en hvem som kom til å bruke det. Det ble ikke husmødre eller heimeværende eller sånn som ingenting hadde å gjøre. Tvertom, de som brukte det mest er de som egentlig holder på mest. For nå kan du da både twittre, og du kan sende bilder, og du kan snakke i mobiltelefon, selv om du egentlig skal være sosial, for du er ute i lag med folk. Så du kan si at de misforstod fullstendig potensialet som lå i mobiltelefonen. Så kan du si da at det før og senere gjorde at støvelprodusent Nokia ble kjøpt opp av Microsoft, så vidt jeg har skjønt. Men dette er altså et langvarig sjokk, så da kaller vi det et teknologisjokk i motsetning til sesongsjokk eller kortvarig sjokk, som er alternativet. Og så er det et spørsmål. Hvorfor bygger vi opp et lager? Jo, det gjør vi en, for de har et løpende salg der de ikke klarer å produsere jamt med salget, men man må bruke perioder til å produsere, og det betyr at den produksjonen må være mellom kunden og produsent i en periode, og det kaller vi lager. Og i og med at det er dekket et løpende salg, så kan vi et normalt lager. Så har du et tryggingslager. Det betyr rett og slett at plutselig en dag så høljeregner det, og det må flere av støvler. Og da må du også dekke opp den muligheten at du får et uventet salg. Eller, la oss snurre på over seg, at plutselig en dag så blir det steikende varmt om sommeren, og de fleste som har vært ute på varme sommerdager synes det er greit å kjøle seg ned, og da kan du enten gjøre med is eller kald drikke. Og plutselig da må du dekke det uventet salget, så det er det de kaller tryggingslag. Så er det det som er, altså, det er produksjon på vei mot kunde, og derfor kaller man det et mellomlager. Det betyr at varen er ferdig, er på vei ut, og ende opp hos kunden på et eller annet tidspunkt. Og som er et sentralt element i just in time, og som et sentralt element i den måten å få ned lagerholdet på, og bruke transporten i en kombinasjon med lager, slik at du transporterer, og transporten er egentlig et lager på hjul, eller på kjøl, eller i lufta. Og så er det det som heter et spekulasjonslager. Du kan ikke garantere at været blir fint den 12. juli 2015, men hvis det blir fint, steikende fint 12. juni 2015, så kan du få et etterspørselssjokk. Og det betyr at du har noe i tilfelle det blir fint vær, eller det man kan kalle et sjokk. Så er det sesonglager. Jul, så er det julegave, og det er andre gaver enn du får resten av året. Så du må ha altså bygd opp et lager som dekker opp den forbruket som er rundt jul, og dermed vet du om juleforbruket er ekstremt stort. Så du må lage ferdig produkt i god tid, og ha det klart med julkjemmet. Advent er omtrent samtidig, og det betyr at hvis du ikke har på lagene adventskalenderen, og du oppdager den 28. november, og det er to dager til første dagen i advent, så hjelper ikke det å bestille en gang til. De er sannsynligvis ute hos andre på lager, så hvis du ikke kjenner noe, så bor du i et plass der de slutter å feire advent, så det er ledig adventskalender, og så har ikke det. Og så er det sommer. Sommersesongen selger andre produkter enn resten av året, og det betyr at du må bygge opp nok på lager til å dekke den etterspørselen som blir, for du klarer ikke å produsere fortløpende det som trenger. Og så er det et lager som skyldes at du kanskje kan få et fremtidig salg. Du er ikke sikker på det, men du må ta høyde for det. Hva er så målet med å holde lager? Jo, det er tre. Du må vege det mot hva det koster å frakte det, i stedet for å lagre det.
Hvis det er sånn at du kan frakte det fortløpende, så har ikke du lager, men de fleste vil velge å ha en kombinasjon av transport og lager. For å få et lager så må du plassere ordre, og det tar tid og det koster. Og det siste elementet er, hva skjer hvis du ikke har det på lager? Altså, hva skjer hvis kunden kommer og de ikke får det produktet de tror de skal få? Og da ser vi at trade-off-modellen som hadde tidlig i, tror jeg, i kapittel 2, men i alle fall tidligere kapittel i Godde, er det en kombinasjon av disse tre. Lagerhold, ordreplassering og transport. Og merk at det er altså ikke sånn at du minimerer lagerholdskostnadene. Du minimerer heller ikke ordreplasseringskostnadene og heller ikke transportkostnadene, men det er kombinasjon av de tre du minimerer. Men derfor er det litt misvisende den figuren som er i boken, der du har ordreplasseringskostnader, så det ser ut som at det er i krysset mellom de, at det er minimum. Men det er ikke noen garanti. Det er helt andre forhold som bestemmer det, enn at de krysser hverandre. For det som bestemmer om det minste er endringen i de stigende lagerholdskostnadene i forhold til avtakende marginale kostnader på ordreplassering. Og det trenger ikke være i det krysset. Så den modellen er litt uklar. Men det du får da, er en såkallet EOQ, eller en Wilsons, eller en kvadratrotsformel, som det heter. Og da må vi rette opp den feilen som står i boken, at det virker som at det er akkurat når de to krysser hverandre, det er det slett ikke. Men da kan du øve deg på selv, hvis de har tid, med en passende anledning. Det som går da, er det å si, vær forsiktig med å bruke den modellen slavisk. Og da kan de da lese litt mer om, ved å lese gjennom. Men det er da at det oppstår lagerproblem, er da en del signal som indikerer. Og den ene problemet som oppstår er at det er kunder som ikke får kjøpt det de vil ha. Og så får et sviktende lager, betyr at kunder kommer inn i butikk og ikke får det. Eller at kunderne må vente. Og så kan man si, hvis du er Apple, så er ikke det noe problem som er ute, for kunderne skal ha Apple og er villig til å vente. Men sånn er det ikke på alt. Og det er kanskje det viktigste lærepunktet her, det er å si at det kan godt hende at du har et produkt som ingen annen kan tilby. Da kan det at kunderne må vente ikke nødvendigvis være et problem. Men det vil stort sett være unntaket. Regelen vil være at de ikke vil vente. Og det betyr at hvis du kommer på et hotell, skal overnatte, og du ikke får det rommet du vil ha, så hvis det ikke er oljemesser i Stavanger, du ikke er ledig i hotellrom, så vil du da bare si at, ja vel, det var synd, jeg hadde tenkt å overnatte her, men du har ikke det tilbud jeg vil ha, så jeg går til konkurrenten litt lenger bort i gata. Så det er det problemet som oppstår hvis kundene skal vente. Det finnes andre som har tilsvarende tilbud, og som dekker kunden sin det han vil ha, og så forsvinner de. Men så viser det seg da at han kan få lengre ventetid, selv om han utvider lagerkapasiteten, så har han økt kostnaden, men fremdeles klarer ikke å få ned ventetiden. Det er et faresignal, så du må gjøre noe mer. Og så vil det være sånn at det periodisk mangler lagerkapasitet, det er såkalt peak load-problem, og så på et eller annet tidspunkt så klarer ikke du å dekke opp alt, og så må kunden vente til du har fått dekket opp, og etterspørselen ellers har gått ned igjen. Men kanskje det viktigste, og det er vi tilbake til utgangspunktet til Godde, der han snur modellen og sier at kunden er i fokus, og så ser vi hva som skjer bakover IKEA. Og kanskje problemet skyldes internt i verdikjeden, at det er på grunn av at det ikke er elementet fungerer sammen, eller komponentene fungerer sammen, eller at de ulike avdelingene fungerer sammen, så det er det man kaller sjekket samhandling. Eller så kan det være sånn at det, å nå ut til kundene skaper problem, for det er problem å samarbeide med dem som er aktører for kanalen du har valgt. Og så spørsmålet, hvordan kan du gjøre den bedre, den lagerstyringen du har? Jo, den viktigste er nok at du involverer helt topps, så at de ser noen helt der oppe som er opptaken av at den fungerer. Så er det gjerne sånn at du ser på
dette her som en 80-20 problemstilling, altså ABC-analys. Så betyr det at de sentrale kostnadskomponentene bruker du mesteparten av tiden, 80%, på 20% av kostnadskomponentene. Eller, for å snu da, så heter det, det er 20% av kundene som er viktig, og du bruker 80% av innsatsen på det. Da synes jeg Coop sitt bruk av en herværende skiløper kan være litt illustrerende. Coop driver vanligvis ikke med, så mye med ski, men de driver med ljus og sportsdrikk og sånt, så de ønsker å profilere seg over skiløpere. En av de skiløpere som går, der det er i alle fall 60, kanskje 70% av de som deltar er nordmenn, og det er få svensker som er der, og de fleste skirenner som har arrangert der er vunnet av nordmenn, men det er ikke Norge. Det er i Marcialonga som går i Nord-Italia, der italienere arrangerer ski-VM og OL når det skal arrangeres stort sett. Nesten 70% av de, tror jeg, i år var nordmenn. De som kjempet om å vinne var tre nordmenn, og en av de tre vant selvsagt. De hadde Coop som reklame. Og hvorfor sponset Coop et skiløp langt fra Norge? Jo, det er for at de har knyttet seg en norsk skiløper som markerer seg i media og som dermed profilerer produkter. Men det de får da er at det, overfor det segmentet de når gjennom skiløpet, så tror de at det er viktige kunder for å få salget til å gå og gå bedre. Så det er, kan si, en liten del. En norsk skiløper er mindre enn 20% av de norske skiløpere, for det er mer enn 20 selv som kjemper om å delta i ski-VM i Falun. For det er både dame og mannfolk skal være, og de har Coop valgt en av mannfolket, men det finnes tilsvarende dame, så det er minst 20, så det er mer enn 20%. Det var nok med 5 skiløpere hvis en skulle være 20%. Men der er det tankegangen i ABC. Altså det er et fåtal aktører som er viktig å bruke mesteparten av ressursene på. Og så kan vi da gjøre noe med alle logistikkaktiviteter gjennom hele kjeden, som går ned og sier. Vet jeg litt mer om hva de etterspør, og den nevnte Coop har jo et Coop-kort, som betyr at de vet mye mer om etterspørselen nå, og kan utnytte det mer og mer. Og så kan det være bedre software, det vil si rett og slett en program som registrerer og fanger opp kundesmak, gjennom salg for eksempel, eller postponement, som betyr rett og slett at du venter med å lage produktet ferdig. Det som er å si om postponement, putter den inn i profil 4.1. Hvordan sier det følgende? Grunnen til at postponement vekser er det er mer krevende å lage et opplegg som server kunder. Kunden er kresnere, mer krevende, og noen vil si at de er kritiske, og igjen er det sånn at de ikke er stamkunder, men er villige til å skifte om nødvendig. Flere og flere av de bruker online-kanaler, som franskmennene for eksempel, så at de vet hva de skal gå for å finne produkter når de går inn i en butikk, detaljisten. Og så er det sånn at hvis du klarer å få utsett produksjon, og du selger over hele verden, så betyr det at du får ned lagerhållskostnaden. Det skal komme litt attent til. Men online-kanaler er jo da min favoritt, Mercedes-Benz, som gjør det sånn at kunden kan kjøpe produkter fysisk på en plass der han kan kjøpe bilen. Men de kan også gjøre det virtuelt, så de etablerer en virtuell kjøpeplass gjennom nettet. Og det betyr at Mercedes-Benz, de lager ikke ferdig produkter før kunden har bestilt det. Og det er postponement i den forstand at Mercedes-Benz lager biler, men de venter med å lage den bilen kunden vil ha inntil han har bestilt den. Og det betyr at kunden definerer bilen når han bestiller den på nett. Konklusjon i 4.1 er at alle selskap sannsynligvis kan tjene på postponement. Og så kan du si, ja, er du sikker på det? De kjenner sikkert de to mest vanlige eksempler.
Og det er Dell og IKEA. Dell er et selskap som lager datamaskiner. De venter med å sitte sammen datamaskiner til kunden er i butikken. Alle komponenter som trengs er i butikken. Og ulike kunder plukker i ulike komponenthauger. Men det betyr at kunden selv får bestemme. Og det betyr at hvis kunden har fått et produkt som ikke fungerer fullt ut, så kan han dra til enda og forskifte det ut, så returordningen da fungerer. IKEA, de gjør det litt annerledes. De sier som så: kom her, skal se hva produkt du kan kjøpe. Det står i butikken. Og når du kjøper produkter, så får du en flat pakke. Så tar du med deg hjemme til. Der ligger instruksjon, og hvis du ikke klarer å finne den der, så finner du den på nett, sannsynligvis. Og så kan du gjøre produktet ferdig selv. Det betyr at kunden blir medprodusent. Han er altså med å designe det ferdige produktet. Og designe medprodusenter, eller designere som er medprodusenter, de ser ut til å være mer nøgde. Og dermed er mer fornøyd med kundeservicen. Og så da var det mitt eksempel om den designlampen. Så de som ser den og kommenterer den, synes han ser veldig fin ut. Men det er poenget da. Den designlampen, når den er ferdig, så er han omtrent så høy. Når han kom, så var han så høy. Og dette er forholdet omtrent 1-10. Og det betyr at det danske selskapet som lagde denne her lampen her, og pakket alt sammen flatt, strukturen som blir en lampe, vil gjøre at arealet er det samme. For ytterpunktet endrer seg ikke i formen, men volumen endrer seg når du dreier den ut. Så du fikk en flat oppskåren plastikgreie som da ble lampeutformingen. Og det betyr at da lager et ferdig produkt som danske selskap sender 10 av. Hvis han skulle være ferdiglaget, så kunne han sende en. Og da trenger ikke han å dreve langt i matematikken for å skjønne at det må i alle fall være lønnsomt for det danske selskapet. Og hva kan de gjøre? Jo, de kan pakke og sende den i posten. For det er lettere å få den, de kan nesten få den i postkassen, i alle fall er det lettere å få fram. Og det er kanskje det viktigste. Men da er vi tilbake til vårrullen. Så er det veldig god. Heimelaget. Hvis jeg sammenlikner med den her, så vil jeg si at den var best. Men det er en annen historie. Dagligvare i en matbutikk er det som etter mitt syn må være tidlig form for postponent. Du kan komme inn i en butikk, der er det poteter, grønnsaker, kjøtt, fisk, sopp, kan det måtte være krydder. Og da kan kunden selv kutte det opp, blande det med fisk i mye væske, og så får du fiskesuppe. Eller i stedet for fisk opp i kjøtt, så får du kjøttsuppe. Eller hvis han vil ha det som gryterett, putte på maisenna, som finnes i samme matbutikken, litt mer krydder, kanskje mer sopp i gryta enn i suppen. For fiskesuppe med sopp, det var det bedre å kjøpe reke eller i alle fall krepsehaler, kanskje sånne krepsticks, i alle fall hvis du skal en rask fiskesuppe kan lage. Eller du kan lage en hel fiskemiddag. Du bruker altså filéen som du deler opp i fiskesuppen eller fiskegryta til en fiskemiddag. Og grønnsaken, hvis du har god tid, så kan du lage det litt mer pent oppskåren og sånt. Du kan til og med servere med løk, kanskje sopp, i alle fall hvis det er kjøtt. Og da gjør kunden altså alt arbeidet selv. Men hvis du har dårlig tid, så kan du heller foretrekke å lage en pizza. Og da kan du kjøpe en ferdig pizza som du steiker. Det eneste du gjør da, som jeg burde gjort med den her, det er å varme den opp. Ellers alt sammen ferdig gjort. Og da kan du få deg en grandiosa. Nå må ikke alle ete grandiosa, det skal man komme til enda til nå. For alternativet kan det være at du får en pizza som er ferdiglaget i en annen butikkje, som er nesten, ser nesten like ut, men smaker annerledes enn grandiosa, så gjør folk foretrekker det. Og så kan det være Fjordland. For det er det som bare varmer opp, så kan du kjøpe oss en ferdig middag. Det eneste du trenger å gjøre er å varme den opp. Og hvis du har en mikroovn, så kan du ha den i den plastikinnpakningen den er i.
Altså ikke den som er rundt, men den som er inni. Eller, før vi går over på brøden, kan du si at du kan kjøpe mjøl og gjær og pizzafyll og lage det til. Eller nå har du en mellomvariant, så vidt jeg har skjønt, som gjør at du kan kjøpe botten og ha smøret utover pizzafyll, strø på litt skinke eller salami eller pepperoni eller noen sånne små kjøttboller du eller på kjøl og så lager den. Så du ser at du får hele spekteret. Det er samme spekter på det hvis du skal lage deg brød. En, du kan gå og kjøpe et ferdigstekt brød, skåre opp og så går du hjem igjen. Men så liker ikke du å ha ferdigstekte brød som er kjøpt i butikken, for du vet ikke hva er det som er inni det, som gjør at de kjennes ferske ut 4-5 dager etterpå. Så da vil heller de halvstekte, så du i hvert fall vet litt mer om det. Så det er den andre muligheten. Men du kan også, og det er foretrekket, kjøpe det i ferdige påser, altså de har blandet blandingen for deg, og så bare har du tilsett og gjør og væske. Og da får du hjemmelaget brød, og de smaker annerledes enn de halvstekte. Det lover deg. Hvis du har tid en dag og prøver det ut, så kan vi nå diskutere i etterkant. Eller du kan starte helt fra bunnen, lage hele brøddeigen selv, og lage det ferdig. Så da ser du, postmoment er en del av dagligvarehandelen. Det gjør at du i dagligvarebutikker finner kunder som kjøper grønnsaker, men de skal ikke lage fiskesuppe av deg. De skal ikke sikkert de skal ha kjøtt eller fisk i hele taket, men de har altså alle komponenter til å lage en middag i butikken, og så er det kundene som bestemmer hva det ferdige produktet skal bli. Sånn som med mjøl og gjær. Altså det er ikke sånn at alle kunder som kjøper mjøl skal lage brød. Noen av dem skal for eksempel lage sjokoladekaka. De som skal lage sjokoladekaka trenger ikke gjær. I verste fall så trenger de vatten, og der de hjemme, da kjøper ikke de butikken. Det vil jeg tro det er sånn at det som studenter, det veler den enkle løsningen i de fleste tilfeller, som er altså en grandiosa eller en ferdig pizza, eller for de mest avanserte av dere, som vil ha det mer kombinasjon av fjordland. Men det kan være fisk, og det kan være kjøttboller, og litt forskjellig. For oss som er svære til risengrynsgrøt på lørdager, så er det en kjapp løsning. Og da ser du ideen til Fjordland i det også, å gjøre mer av sluttproduksjon, slik at kunden må gjøre mindre. Men det er helt tydelig at det slår an, for den prosessen for å lage fra råvare til ferdig mat, ser ut til å være sånn at det er mange som er villige til å betale for å slippe. Og det tror jeg er ideen med Fjordland. Da er vi over på just in time. Da må vi ha på et litt lys, og vi har 10 minutter å gå gjennom just in time, så da har vi på alt lys. Ideen oppstod ved at det her, langt borte, heter det Japan, og der lager de biler. Kunden til de japanske bilselskapene, det finnes her, og det heter Europa, og det er survey fra Rotterdam. Det kan være Nederland, det kan være Skandinavia, det kan være Tyskland, det kan være Belgia, og det kan være Frankrike. Det som japanesere som lagde biler fant ut var at det tok en stund å lage ferdig bilen, og så skal den sendes ut, og så skal den hit. Og la oss si at når de startet, så tok det 3 uker. Og hvis de da bare ville en båt, så ville de si at det her tok det 3 uker, så tok det 3 uker tilbake. Så la oss si at i løpet av 6 uker så lager de så mange biler at de følger opp en båt som segler av gårde. Og oppå her, inni her, er det biler. En del kan stå oppe, men de fleste står inni for de kjører ut her. Så segler de av gårde til Europa, og de bilene som lager her, de trenger ikke de å lagre, i alle fall hvis de kan følge opp den båten rimelig kjapt, men det går i en stund. Men utifra bilprodusenten, inn på en båt, og så ut til kunden, og det er tankegangen. De bilene de har lagt i den perioden her, de har akkurat disse kundene behov for. Så når båten kommer frem etter 3 vekers seglingstid, så får disse kundene den bilen de har, for at han kommer umiddelbart til den plassen de kjøper, og de kjøper han og tar han med ut, og du har ikke behov for lager. Da ser vi at transporten underveis fungerer som lager. Her står bilene lagret,
på et lager på kjøl. Du trenger ikke ha det her, du trenger ikke ha det her, du trenger ikke ha det her. For det som skjer er at den bilen her, når den er ferdig og kommer på båten, så sitter kunden klar til å kjøpe den når den er fremme. Det spiller på en del faktorer for å fungere. Den viktigste er da at bilen er ny, garantert nyeste versjon når den kommer frem, så du garanterer en kvalitet på den. Så vil det være sånn at den som sitter her og skal selge bilen som innkjøper, han er interessert i å få et opplegg som gjør at han sparer seg for lager og har en kunde som betaler fortest mulig, så han har minst mulig kostnad med å ha bilen plassert og ikke selgt. Så innkjøper blir en partner. Og det som er det viktige er at han som kjøper bilen, han er ikke her, han er ikke her, han er ikke her i Rotterdam, han er her. Han er altså nær kunden, og når kunden kommer til innkjøpet, så triller bilen inn i butikken den dagen kunden er på vei inn i butikken. Kunden møter bilen, kjøper bilen og drar ut igjen, og bilen triller ut igjen med kunden inni, og salget er gjennomført. Han sparer tid, og dermed kostnader. Han garanterer at kvaliteten er bedre i og med at det er ferskt, så kaller han ferskt, og han trenger ikke i dette tilfellet lager i hele tatt. Problemet er, hva hvis det blir dårlig vær her? Hva hvis det er steik der, eller streik der? Hva hvis om det er dårlig med framkomst her på grunn av at det er snø eller storm eller noe her? Jo, det er tomt lager. Andre element er, med den transporten du får her, så får du mer transport, og dermed høyere transportkostnader. Det betyr at det å skaffe innkjøp må også dekke kostnadene, men selve kjøpshandlingen blir dyrere, så kostnadene, både å kjøpe inn og kjøpere, går opp. De som får problemer i et sånt system er de som har lite. De klarer ikke å få til dette systemet. Så små kanalaktører blir mer eller mindre presset ut. Og så er det et press på miljøet at det blir mer transport. I og med at transport er med å skape forurensning og føre til miljøskadelig utslipp, så, det, så er det et problem. Men i og med er det fortsatt lyd på. I og med at du fikk just in time konseptet, og det var ikke sånn at det var teoretisk stemde med praksis, så ble det da gjerne sånn at du kobler mot allerede eksisterende måter å prøve å styre lagerhold eller lagerstyring på, for å si det sånn. Og det du da får er to typer styringsverktøy. Det ene er å styre materialflyten, det som heter MRP, og det andre er å styre uttransporten eller distribusjon DRP. La oss starte med MRP. Poenget med materialproduksjonsflyten er da altså at du en bestemmer på hva slags dag skal da, den komponenten være tilgjengelig. Altså det materialelementet som inngår i produksjon skal være fremme på en bestemt dag. Og så er det sånn at den dagen så skal du sette sammen et bestemt versjon av produktet, så da trenger du en viss antall komponenter. Men i og med at produktet ikke er det samme på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag, så trenger du ulike komponenter på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag. Så det betyr at det blir et tids- og et kravselement i det. Så det betyr at tiden at komponenten er tilgjengelig på, er med på å redusere behovet for lager. Sant? Du trenger ikke alle komponenter på mandager. Du bruker dem på mandager og har en ledig plass når du kommer på tirsdag og skal bruke nye komponenter som du bruker på tirsdag, altså på onsdag. Så du har rett og slett bruk for mindre areal. Og du kan selv styre på hvilket tidspunkt skal være tilgjengelig. Det betyr da at kundeservicen i MRP er bedre. For det betyr at kunderne på mandag får det de skal på mandag, og kunderne som kommer på tirsdag, de trenger ikke ha tilgang til komponenter på mandag. For ikke å snakke om kunden på lørdag, som kan vente i mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, i 5 dager, før de har behov for de komponentene som er tilgjengelige. Og det betyr at du kan femdele lageroppbyggingen din, og kan bruke opp lagerkomponentene
og frigjør areal for hver enkelt dag. Og så kan du si at, ja, men hva hvis det stor omsetning på torsdag? Ja vel, da kan du bruke litt av komponentene som skal inn på torsdag og få det inn litt før, slik at du har alt sammen på plass på torsdag, så du trenger ikke endre transportopplegget, men du kan endre lageroppbygging, så du må ha en ekstra kapasitet til å trekke høyde for torsdagen. Men det er en del av prosessen. Ok. Men det betyr da at Godde får et såkalt dra-element, så dreier komponenten gjennom systemet på et bestemt tidspunkt, og skaffer seg med, når det trengs på mandager, kvitter de seg med i løpet av mandagen, og så dreier de inn nye på tirsdag, kvitter seg med, nye på onsdag og kvitter seg med. I den perioden her, hvis det er stort etterspørsel på torsdag, så ligger det igjen en del komponenter, for det skal brukes på torsdag, og da bygger den opp i transportperioden fram til torsdag, så har du ekstra kapasiteten på torsdag, så den er bestemmende for totalkapasiteten. Og det betyr at du lager en produksjonsplan der ting er på plass på det bestemte tidspunktet. Jeg lurer på om jeg nevnte sterkordere sin tid, som hentet komponentene sin fra Havrøya. Det hadde en sånn vekes planlegging. Det betyr at alle komponentene de trengte i løpet av veka var på plass på mandag. Og når den veka var over, så startet det en ny prosess. Det betyr at i stedet for å ha kapasitet for to veker, så hadde de nok med en veka, og du halverte sannsynligvis lagerholdet og lagerarealet. Og det er det vi kaller et materialstyringsprinsipp, eller fokus. Det er det som dreier elementet gjennom, og så er det det som er det andre alternativet, som er å gjøre noe med å få det ut. Og i og med at det skal ut mot kunden, så betyr det egentlig at du tenker i en kanal, og gjennom den kanalen så skubber du det ut til kunden. Og hvis du lurer på hvordan det fungerer, så er det som sagt mulig å se det nesten i praksis. Hvis du blir med meg en dag ut på Gossen, som er i Aukra kommune, i Romsdalen, der får de på land gass fra et felt som heter Ormenlange. Der gassen blir behandlet på land, og så blir de ulike komponenter skilt ut, og det som er mer flytende blir da transportert ut med en båt, og jeg tror det er en hver måned. Men det er jo en annen. Men hovedtingen er den flytende, lettflytende gassen, som heter naturgass, som de sender til England, og den skubber de av gårde ved å ha et trykk. Og det betyr at hvis det er en dag passerer under høyspentslinja, så kommer sør fra å gå nordover, så er det sannsynligvis den strømmen de skal føre til Ormenanlegget, som skal lage den energien som pusher dette gjennom systemet. Og så det er altså distribusjonsfokus. Det betyr at det som er her, skal vi presse ut til kunden, så det er den andre siden av det. Og det betyr da at du får gassen på gossen, som er egentlig en produsert gass på gossen. Egentlig er den vel egentlig bare delt opp i komponenter, og de komponentene som forsvinner ut gjør at gassen kan sendes videre ut til kunden. Så distribusjon og DRP er egentlig en plan for på når skal denne mengden sendes ut til kunden. Og da er det klokka akkurat 11. Den der er 5 minutter raskere enn den. Jeg trodde den klokka er borte så rett. Den ser ikke det. Så jeg kan ikke se bløffverket hvis det vil tro det. Men den tilsier at nå tar vi en kort pause. Og så skal jeg få siste delen av forelesningen. Om ikke alt for lenge. Inntil vi har så skal jeg kose meg med den kjøpte. Og svelge den fort for å nyte den heimelaga, som skulle illustrere postponement til dere kan.